Løven Leo er konge over alle dyr. Han er for det meste en rolig og bedagelig konge, som gjerne døser det meste av dagen i sola. Men i dag er han så sint at han brøler av raseri. Et fryktelig brøl som høres av dyr over hele verden. Alle stopper øyeblikkelig opp. Helt fra Afrikas savanner til de dype nordiske skoger. Dyra skjønner at kong Leos brøl betyr at de må møte ved den hemmelige sjøen, der restene av Noas ark ennå ligger. Stedet der dyr og mennesker en gang arbeidet sammen for å redde livet på jordkloden. Fra fjern og nær kommer dyrevenner marsjerende, spente på å høre hva kong Leo har på hjertet.